Du på kino, midt mellom alle kronkakene og... Ribbebitene. Ja. Vi ser deg vel igjen I 2011, vil jeg tro. Vi har et fantastisk, veletablert kor. Nemlig Reflex. Gospelkoret Reflex under ledelse av Martin Alfsen, som har ledet dem siden før en del av medlemmene I Reflex var født, tror jeg. Vi må ha lov til å si. Vi skal føre «Jeg på vei» med Benedicte Knutson som solist. Reflex på plate, på DVD. Kan være en julegave, hva vet jeg. Julestemning kan det I hvert fall bli. Country, gospel, vær så god. Som har skrevet låta også. Og da kan julaften bare komme for vår del, for vi klare. I morgen stiller vi klokken 8-11. Da har vi en spekket sending full av godbiter.